Hverdagen er her, og rutiner er gull. Det synes jeg i alle fall jeg. Rutiner er gull for mor, for far, for barn. Når man vet hva man skal gjøre, hvordan man skal gjøre det, og hvordan man skal få til ting, så går ting så utrolig mye enklere. Og vi som mødre, vi er eksperter på rutiner. Hadde ikke vi hatt alle våre rutiner, så hadde ikke vi fått hverdagen vår til å gå sammen rundt, tror jeg da. For det å ha rutiner gjør at når vekkeklokka ringer, så vet du hva du skal gjøre. Du vet at du skal stå opp, du skal gå på badet, du skal stelle deg, du skal spise frokost, du skal smøre matpakker, du skal stelle minstemann, du skal det som kle på dere, komme dere av gårde innen et visst tidspunkt for at du skal nå jobben. Og du har kanskje ikke tenkt på det, men de første dagene når man bytter barnehage, eller bytter jobb, eller bytter rutiner, så blir ting litt sånn shaket opp. Og ting går litt vanskeligere, ting er litt tråere, det krever veldig mye mer energi. Og så er det bare et par uker, og så kommer ting litt mer rutiner. Og før du fikk barn, så hadde du masse rutiner. Du var kjempeflink, du fikk gjort veldig mye. Men er det en ting som skjer når man blir mor, så er det at alt blir bare ristet rundt. Altså alt er bare helt totalt kaos rundt deg. Fordi at du vet ikke når du skal stå opp, du vet aldri hvor mange ganger du blir vekt i løpet av natta. Du skal jo vente på at hver gang du skal gå ut, så får du en bæsjbleie. Herifra til månen. Ja, ting endrer seg som mamma. Og mammalivet, det er helt annerledes. Og derfor så må vi ha litt andre rutiner. Men er det en ting du fortsatt får til, så er det å pusse tennene. Pusse tennene, det får man stort sett til hver eneste dag. Og det er en ting, en grunn er at det tar så kort tid, og en annen ting er at det er rutine. Det å dusje, det kan være veldig mye vanskeligere som mamma. For det tar en del lengre tid. Du må være satt lenger, liksom. Du må vite litt lenger at du ikke trenger å gå fra. Så derfor krever det mer tid. Og hvor vil jeg med dette her da? Jo, for rutiner er alfa og omega. Men rutiner og at din mammakropp fungerer er også alfa og omega. Din mammakropp må funke for at resten av familien skal funke. Sorry, men sånn er det. Og det hadde vært så deilig om du bare kunne latt kroppen din forfalle. Om du ikke hadde trengt å tenke på den i det hele tatt. Den liksom bare, ok, greit, jeg har født, sånn er den. Sånn blir det bare. Men det trenger ikke bare bli sånn, det trenger ikke bare være sånn. Og som jeg sa, rutiner er gull. Rutiner gjør at ting blir enkelt. Og skaper du deg små rutiner, så er det helt overkommelig også for deg å få til. En av de tingene som veldig mange mødre ønsker, er jo å få tilbake holdningen. For det som skjedde når vi fikk barn, er jo at vi synker jo sammen. Vi ser ut som en sånn gjeng med gamle kjæringer, som bare sitter der med haka fram, og den pokryggen, sånn at skuldrene blir dratt fram, rumpa, den, ja, lever sitt ekle liv, og magen den står ut, ikke sant? Kjolene sitter ikke like fint på mer, vi har kanskje lagt på oss noen kilo ekstra. Det har faktisk ingenting å si, men har du bedre holdning, så vil den kjolen sitte vanvittig mye bedre, selv med de kiloene ekstra. For det at hvordan du ser ut har jo ikke så mye å si, men hvordan du fungerer har veldig mye å si. Og det å føle seg vel er en veldig stor brikke for at resten av tingene skal fungere. Har du en crappy day, så går allting liksom litt dårlig, rett og slett. Men har du en bra dag, go! Da blir det bra. Og hvis jeg sitter sånn her til deg nå, så får du kanskje ikke sånn kjempebra inntrykk av det, ikke sant? Men hvis jeg reiser meg litt opp, så kjenner jeg også at energien min bobler jo mye mer av at jeg får rettet meg opp og får en bedre holdning. Og rutiner er gull, men det kan ikke ta for lang tid. Men hvis du vil hjelpe å tenke på 1, 2, 3 ting, det tar 4 sekunder, så kan du få en bedre holdning. 4 sekunder så kan du få en bedre holdning. Allerede i dag, så kan bedre bare. Jeg skal dele det med deg, om du klikker her. Og når skal du gjøre de 4 tingene?
De fire tingene, de skal du gjøre hver gang du står i en bankterminal. Du vet når du står i kassa. Står på kassa, i kassa på Kiwi og skal betale. I matbutikken er vi ganske ofte. Og så står du og snakker med en kollega. Og så står du og snakker med mannen din eller nabo. Fin. Et par sånne knagger. Jeg synes det å stå i kassa er ganske fint. For det gjør du jo jevnlig. Veldig ofte i hvert fall. Hvis du da, hver gang du står i kassa, har sånn, sjekk. Jeg skal tenke på holdningen min. Så kommer den holdningen. Tenk på de fire punktene som jeg deler i den videoen. Tenk på de. Og så har du en bedre holdning. Kult! Det er like enkelt som det å pusse tennene. Faktisk mye enklere. For det tar 5-4 sekunder. Jeg tror ikke det engang. Det tar så utrolig kort tid å få en veldig mye bedre holdning. Og du får mindre vondt i ryggen, du får mindre vondt i nakken, du får mindre vondt i hodet, du får en bedre holdning, du ser bedre, du får mer energi. Ja, alt går veldig mye enklere. Det er 4 enkle steg. Da er du så kastet på Kiwi. Og så er det jo noe som en rutine som veldig mange mammaer prøver å få igjen, men som i hvert fall ikke går. Og det er den der bekkenbunnen. Jeg vet ikke hvor mange jeg har hatt innom som sier liksom, ja, jeg skulle ha knepet, jeg vet, jeg skulle ha gjort det mer, men jeg får ikke gjort det, jeg får ikke satt av tid. Dagene går, jeg glemmer det. Men glemmer du å pusse tennene? Kan vi ikke gjøre det som er like stor rutine da? Det å knipe i bekkenet som det å pusse tennene? Nei, du kan faktisk ikke knipe på rødt lys til å begynne med. For det å knipe på rødt lys, det krever ganske mye. Og hjernen din har skrudd av for bekkenmunnen, så det krever ganske høy fokus. Både jeg selv, mammaene på kurset mitt, og mammaene på klinikken min, må lukke igjen øynene og ligge helt stille for å klare det til å begynne med. Og når ligger du stille? Hver eneste dag. Og har energi. Ja, du er kanskje litt trøtt. Men på morgenen. På morgenen. Ha på vekkeklokka 1 minutt før. Bare 1 minutt. Bli liggende i senga. Ta én knipøvelse. Eller ta noen i 1 minutt. Og så får du inn rutinene. Og ved at du får en bekkenmunn som funker, så får du en tettere bekkenmunn. Du slipper lekkasjer. Faktisk er bekkenmunnen mye av årsaken til hofte- og ryggplagene dine. Det var ikke så vanskelig det. Så hver gang du våkner, så tar du ett knip. Har mannen din satt opp med barna, så kan du få det å ligge der og ta litt flere. Men du skal i hvert fall ta ett knip hver morgen. Rutiner! Du tenker på holdningen i kassa, og du tar et knip hver morgen. Tror du at de to tingene kommer til å gjøre en stor endring for ditt liv, eller? Jeg vet det, for jeg har testet det på meg selv, og jeg har testet det på så mange andre. Jeg vet at det funker. Det handler om rutiner, og det handler om å få inn faste rutiner. Får du inn faste rutiner, så funker kroppen din. Og da får du tilbake den mamma-kroppen du ønsker. Men du må begynne med rutiner, for tenker du at jeg skal gjøre det 3 ganger en uke her, men ikke du har planlagt hvilken dag du skal gjøre det, så blir det ikke noe av. Du må bare få det inn. Inn med tesje. Etter hvert kan du knipe mens du pusser tennene, men det er alt for avansert til å begynne med. Så begynn roligere. Begynn å knipe hver morgen. Og tenk på holdningen din hver gang du står i kassa. Her er begge tipsene. Både på hvordan du skal stå bedre, få en bedre holdning. Og her er også noen 3 gratis videoer på hvordan du kan trene din bekkenbunn. Hvordan du endelig får til å få de knipøvelsene til å sitte og gjøre i en effekt. Så du kjenner at det er verdt å stå 1 minutt før hver morgen.